Barnekonvensjonen sier at alle barn har rett til å bli hørt i alle saker som angår det. Også ungdom er barn helt til de blir 18 år. Det betyr at leger og sykepleiere skal lytte til ungdom, faktisk også uten at foreldrene er til stede. Barneombudet har snakket med mange ungdommer som har mye erfaring med å være på sykehus. De forteller at sykehusene enten er lagt til rette for de aller yngste barna, eller for godt voksne som ikke husker hvordan det var å være ung. Det er få sykehus som har ungdomsrom med PlayStation eller store TV-skjermer, og det er også få sykehus som faktisk har trådløst nettverk. Og det betyr at ungdom ikke kan være på Facebook og ikke sosiale medier for å holde kontakt med vennene sine. Noen få sykehus har laget ungdomsråd. Disse ungdomsrådene skal gi sykehusledelsen råd om hva de må gjøre for å ta vare på ungdom mens de er på sykehuset. Barneombudet mener at flere sykehus må lage slike ungdomsråd. For ungdom er ikke barn, og ungdom er ikke voksne. Men de er i en alder hvor de skal lære å ta vare på seg selv, og de skal lære å ta vare på egen helse. Og da er det viktig at sykehusene lærer av ungdom, slik at sykehusene kan bli flinke til å legge til rette for nettopp dem.